Ja, hei, da håper jeg dere hører meg alle sammen. Jeg skal da presentere en del hovedtyper fra NINS-systemet, og jeg skal snakke først og fremst om fastmarkssystemer og våtmarkssystemer. Og grunnen til det, det at det kommer egne foredrag senere i kurset som handler om marin og limnisk natur, da. Så jeg begynner med fastmarkssystemene, og her har vi 50 forskjellige hovedtyper. Og de kan vi grovt dele inn i tre grupper, da. I lite endret mark, klart endret mark og sterkt endret mark, litt avhengig av graden av menneskepåvirkning. Så vi har 31 da, som lite endret, 6 som klart endret og 13 som sterkt endret mark. Og ok. den første typen som jeg skal vise fram, det nakent berg. Og dette jo da en hovedtype som ikke har jorddekke i det hele tatt. Her det arter som lever direkte på berget. Så karplanter, de klarer ikke å leve i det miljøet her sånn. Det moser og lav som dominerer i nakent berg. Og vi har ganske mange moser og lav som lever på stein, og vi har mye nakent berg i Norge også under ganske mange forskjellige økologiske forhold, og det gjør at vi får en komplisert type. Da det hele 81 grunntyper i nakent berg, men de aggregeres til 13 kartleggingsenheter i målestokk 1-5000. Så for de av dere som skal ut og kartlegge, da, så det jo 1-5000 som en vanlig målestokk, så da blir det færre enheter å forholde seg til. Men når det gjelder nakent berg, de viktige økologiske variablene her, det særlig kalkinnhold og uttørkingseksponering. Og kalkinnhold, det jo på en måte det jo navnet på en variabel da, som sier noe om mineralnæringsinnholdet i jorda eller i berget. Så vi deler da etter om de kalkfattige eller svært kalkrike, og så har vi, som dere ser på de to første bildene, øverste bildene her, og så har vi dette med uttørkingseksponering, som sier noe om hvor fuktig det på berget. De bergene som står vendt mot sør eller mot sørvest, og som eksponerte, som ikke har trær som skygger og sånn, de mottar jo mye solinnstråling og blir tørrere enn skyggefulle berg som står i kløfter eller vender mot nord. Så disse kalkfattige og kalkrike eksponerte bergene, de da ofte dominert av lavarter, mens moser preger de her mer skyggefulle og fuktige bergene. Så har vi også en rekke forskjellige, litt mer spesielle typer på berg. Tatt med et eksempel som heter fosseberg, og det jo da berg som står tett inntil svære fosser. Vi har jo mange svære fosser i Norge med fall på over 200 meter, og det gir jo en veldig, veldig kraftig effekt på omgivelsene der hvor alt dette vannet treffer bakken, da. Så her spruter det masse fossevann da bort på disse bergene, så de mer eller mindre konstant våte, og ofte preget av moser, en del skorpelav også som kan leve der. Når vi da kommer over på natur som har litt grann mer jorddekke, så vi over i hovedtypen åpen grunnlent mark. Så her det litt jordsmonn, men fortsatt veldig grunt, og det blir gjerne tørt, slik at trærne har problemer med å etablere varige populasjoner. Så da får vi denne typen her, som vi vanligvis finner liksom i en zone mellom nakent berg og skog. Ofte små forekomster, smale zoner, med en sånn engpreget vegetasjon. Og på kalkrike berg, slik som de bildene her viser, så kan dette være en veldig artsrik naturtype med mange til dels sjeldne og spesialiserte arter. Tatt fram Aks Veronica, da, som et eksempel på akkurat det, en art som stort sett bare finnes på kalkrike bergarter her i Indre Oslofjord.
Men vi har også andre grunntyper av åpen grunnlendt mark, og dette er jo da en fuktmarksutforming, og det kan jo kanskje synes litt rart da, siden det er grunnlendt, men når vi kommer på Vestlandet særlig, så er det såpass mye og hyppig nedbør at vi også kan få fuktmark på sånne relativt grunnlendte steder. Så i de miljøene her sånn, så har vi fuktmarksarter, for eksempel rome er, ja det er ikke så lett å se på det bildet her da, men det skal være rome her. Her har vi også et eksempel på en åpen grunnlendt mark, men på kalkfattige bergarter. Også her så kan det dukke opp litt interessante arter da, så her har vi dette er en forekomst med narmarihånd da, som er en ganske sjelden orkidé som finnes bare et lite område på Sørlandet. Da jeg kommer frem til fastmarksskog, det er jo en viktig naturtype i Norge, både med hensyn til naturmangfoldet, men også i forhold til næringsinteresser og friluftsliv og sånne ting. Og i fastmarksskog så har vi 18 forskjellige grunntyper, og de er også kartleggingsenheter i målestokk 1-5000. Og i fastmarksskog så er det kalkinnhold, uttørkingsfare og vannmetning som er de miljøvariablene som vi bruker til å dele inn i grunntyper. Og de bildene som dere ser her, de viser jo da eksempler på fastmarksskog som er kalkfattig i forskjellig grad av uttørkingsfare. Blåbærskog, det er den friskeste typen. Berlingskog er litt tørrere, litt høyere uttørkingsfare. Her er det gjerne furu i tresjiktet, men det kan godt være mye innblanding av gran også. Så har vi lyngskog som er enda litt tørrere. Røsling er en veldig typisk art i feltsjiktet i lyngskogen. Og til slutt da lavskogen, som er den tørreste skogtypen med dominans av lavarter i bunnsjiktet. Det kan ofte være nesten heldekkende med lav i de her mest kontinentale, tørre lavskogene våre. Og disse bildene viser da eksempler på variasjon knyttet til kalkinnhold. Blåbærskog er den fattigste typen. Blir det litt grann mer kalkrikt, så kommer vi over i lågutskog. Og så har vi da et eksempel på den mest kalkrike typen, det er frisk kalkskog. Og i hvert fall her på Østlandet og Trøndelag også, så er blåveis en veldig typisk art da, for disse friske kalkskogene. Det finnes også en del andre sjeldne arter i de her tørre, ja, dette er jo rød skogfru, den vokser stort sett der hvor det er litt tørt og svært, svært kalkrikt. Men det er bare et eksempel på en annen art da, som er forholdsvis sjelden og som kan opptre i de her kalkrike miljøene. Vi har også noen andre hovedtyper med skogsmark. Her har vi bilder av sand- og dyneskogsmark, og det er jo da skogsmark som opptrer på delvis stabilisert sandsubstrat. Det ene bildet her sånn viser da en dyneskogsmark som vi finner i de indre delene av sanddynesystemer langs med kysten. Her er det såpass langt ifra sjøen at sanda har klart å stabilisere seg, og det blir mulig for trærne å etablere seg for en skogsmark. Så har vi da sandskogsmark som vi er typisk har på sånn forholdsvis stabilt sandsubstrat, kan være på store sandavsetninger som er avsatt etter istida da, og som gjerne har litt sånn forstyrrelse slik at det blir åpne flekker med naken sand i den typen her sånn. Blomskogsmark, det er skogsmark som er inntil de svære vassdragene våre. Den skogtypen her, den er jo påvirket av flom, særlig da i vårflommen. Bildet her viser en kildevannspåvirket flomskogsmark. Det er jo strutseving som dere ser i feltsjiktet her sånn, fra Sandvikselva her i nærheten av ute i Bærum. Og det bildet her, det
skal bare illustrere at det er ganske kraftige krefter som er i sving under de her vårflommene. Så her ser du da at til dels ganske grove substrater som har blitt avsatt innover i skogen. Så disse flomskogsmarkene, de er på en måte påvirket av to prosesser. Det er enten er det erosjon av substratet, eller så er det sedimentasjon da når vannenergien avtar. Så har jeg tatt med to eksempler på mer menneskepåvirket skog. Vi har klart endret skogsmark, og så har vi da den som er mest påvirket av mennesker. Det er sterkt endret skogsmark. Og dette er jo da først og fremst knyttet til skogbruket med hogst og innplanting, dels av fremmede trær. Da skal vi en tur opp i fjellet. Her har vi Rab snøleiergradienten, en skisse av den da, som er den kanskje viktigste gradienten i fjellet. Den er jo da på en måte styrt av topografien. Vi har tre forskjellige hovedtyper som er fordelt langs med denne gradienten. Det er Rabbe på toppen, så har vi arktisk alpin, hei og leside i den midtre sjiktet, og så er det snøleier som ligger nederst i forsenkningen. Og det er jo på en måte snøens fordeling i terrenget her sånn, som er det avgjørende. For på Rabbene så blåser snøen av om vinteren, så her kan det være veldig lite snø, eller nesten helt bart. Og snøen samler seg da i lesia, og særlig i snøleiene. Det gjør at vegetasjonen der får bra beskyttelse om vinteren. De er ikke så utsatt for lave temperaturer og slitasje fra snø og is og sånn som blåser over terrenget. Men til gjengjeld så får de en kort vekstsesong. Så det betyr jo da at vi får en ganske sånn tydelig utskifting av arter fra Rabbene via lesiden og ned til snøleiene. Så her er et eksempel på en rabbe, en kalkfattig rabbe. Vi deler også her inn i etter kalkinnhold, så det finnes også kalkrike rabber. Dominert av lav da, ofte gul farge, gulskinn og gulskjerpe er typiske arter på toppen av disse rabbene. Lavvokste vegetasjon kan være en del krypende planter også, rabbesiv og en del krypende lyngarter. Så her er det to eksempler på leside, en kalkfattig og en kalkrik fjellhei og leside. Og når vi kommer ned i lesiden, så er det dvergbusker som dominerer. Det er dvergbjørk, og det er forskjellige lyngarter. Det kan være blåling eller blåbær, for eksempel. De kalkrike fjellheiene, de har gjerne et sterkere innslag av urter og gress, og en veldig typisk art i de her kalkrike fjellheiene, det er regnrose, som dere ser bildet av her. Den blomster jo da ganske tidlig, så man må ut på forsommeren for å se den i blomst. Og så er det til slutt snøleiene da. De moderate snøleiene, det er jo de snøleiene som dukker opp rett nedenfor lesia. Litt sånn engpreget av vegetasjon, en del urter og gress som klarer seg her sånn. Men når vi kommer ned i de sene snøleiene, så blir vekstsesongen såpass kort at mange av karplantene ikke klarer å leve der lenger. Det blir mosedominert, og enkelte karplanter, for eksempel musøre, det er en veldig vanlig art i de sene snøleiene. Men til slutt da, så kommer vi ned i de ekstreme snøleiene. Her er vekstsesongen så kort at det er bare, stort sett bare moser som klarer å leve der. Forskjellige mange levemoser, små moser som er tilpasset veldig kort vekstsesong da. Og så er det også da den laven som jeg har tatt med bildet av her, sånn safranlav, som er en veldig typisk art for de her ekstreme snøleiene. Da har jeg kommet frem til hovedtypen nakne løsmasser. Og i fjellet så vil dere ofte se også disse blokkmarkene som dere ser på bildet her sånn. Her er det frostforvitring som er den
bakenforliggende prosessen da, som er årsaken til at det dannes sånne blokkhav. For det er jo da vann som trenger ned i sprekker, og når det fryser så utvider det seg, og så sprenger det fjellet i stykker, så det blir dannet sånne grove blokker, ofte litt kantete da, man kan se det, at de er litt kantete i overflaten. Her er det litt fine løsmasser, så her er det vanskelig for karplanten å leve. Det er stort sett bare lav som vokser på de steinene her. Sånn. Så har vi denne typen her, som er under skoggrensa. Det er en udifferensiert moreneblokkmark, heter den typen her. Og det er jo da morene som er lagt igjen av isbreen, men med såpass grovt substrat også her, at det er lite fine løsmasser som karplantene kan få fotfeste i. Så her får vi da en sånn langvarig, åpen moreneblokkmark. Dette er et eksempel på en litt annen type prosess som har dannet disse nakne løsmassene. Dette er et areal da, som har ligget i strandsonen tidligere, og her har bølgene vasket ut de fine substratene, slik at grovere substrater, grus og stein, har blitt liggende igjen. Men på grunn av landhevingen så er dette arealet hevet høyere opp i terrenget og vekk fra sjøen, slik at de er ikke lenger påvirket av bølger. Og så vil etter hvert, da, som tida går og suksesjonen går videre, så vil det etter hvert kunne etableres noe spredt vegetasjon på disse her stein- og blokkstrendene. Det er sånne strandterrasser da, som kan ligge i forskjellige høydenivåer ettersom landhevingen er hevet de høyere opp i terrenget. Så når vi er nede ved kysten, da, så har vi en annen type som heter strandberg. Dette er jo parallellen til de nakne bergene, men langs med sjøen så er disse berga påvirket av tidevann og bølger, så de artene som lever her, de må takle mye salt. Altså de må ha mekanismer da, som gjør at de klarer å kvitte seg med det saltet, eller tåle det på et eller annet vis. Så her har vi da ganske tydelige soneringer. Messinglaven, den gule laven som dere ser på berga her, er ganske typisk på strandbergene. Så har vi også en type som heter løsmassestrand. Det er jo da ikke fast fjell, men andre typer substrater som ligger i strandsona. Så jeg har tatt med to bilder. Det er jo en sandstrand fra Haugestranda på Lista, og så er det en strandtype med litt grovere substrat. Her har jo da bølgene vasket ut det fine materialet, så det blir ofte liggende igjen bare grus og stein, som det er vanskelig for karplanter å finne fotfeste i, men noen klarer det, og et eksempel på det er jo strandkål, som dere ser på bildet her sånn. Den vanligste typen langs med kysten, det er nok strandeng på ganske fine substrater, leire og silt og sand. Og særlig når vi kommer nordover, så kan denne hovedtypen her sånn dekke ganske store arealer. Med mye variasjon da, i sånne strandengkomplekser som dere ser her. De er fra Herøy kommune i Nordland, dette her sånn. Og her er det jo da tidevannet som kommer inn, og tidevannsforskjellen kan være ganske stor i Nord-Norge, slik at det er relativt store arealer da, som blir oversvømt av saltvannet. Så artene her, de må også tåle høy saltpåvirkning. Og vi får dannet sånne ganske tydelige belter noen steder med vegetasjon, avhengig av påvirkningen av saltvannet. Så vi deler i nedre, midtre og øvre strandeng. Og så er det da noen steder på disse strandengene hvor det dannes forsenkninger. Og i disse forsenkningene så kan det samles saltvann. Og når det er godt vær da, under høytrykk om sommeren, så fordamper det her saltvannet, og vi får en anriking av salt i marka. Og det er ganske ekstreme forhold for de fleste karplanten. Det er bare de få arter
som klarer det. Det bilde av noen av dem her sånn. To stykker. Det salturt. Og nå husker jeg ikke navnet på den andre, men det i hvert fall en som lever i det miljøet her sånn da. Så det på en måte en hovedtype som heter saltanrikingsmark. Ja, her det eksempler på to hovedtyper som har en åpen vegetasjon, som uten treskikt, og som har et englignende preg. Her det ikke skjøtsel i form av slått eller beite som gjør at vi får et engpreg, og det ikke trær her sånn, men rett og slett forstyrrelse fra fossen på den fosseenga. Altså det kontinuerlig fossesprut fra svære fosser som gjør at trærne har problemer med å etablere seg, og vi får i stedet for da en åpen naturtype dominert av urter og gress. Det fosseeng da. I rasmarkseng så det en annen type forstyrrelse som det viktige, og det snøras. Bratte skråninger dette her, en del av det på Vestlandet for eksempel, og relativt hyppige snøras da, som gjør at trær og busker har problemer med å etablere varige populasjoner i disse rasmarkgjengene. Så vi får da en vegetasjon som karakterisert av lyskrevende arter, mange arter felles med seminaturlig gjeng. Så det et engpreg på disse typene. Det kan av og til være litt vanskelig å skille de fra seminaturlig gjeng, fordi at vi har jo mange, det ganske vanlig med utmarksbeite på sau og sånn, så de går jo også og beiter i de arealene her sånn. Så her har vi da kommet over på seminaturlig gjeng. Det jo da beitemarkene og slåtteengene våre, som karakterisert av det vi kaller for en ekstensiv type hevd. Det betyr at disse engene her, de har ikke vært pløyd opp og tilsådd med mer produktive engarter, sånn typisk timotei og rødkløver og sånne ting da, sånne engfôrblandinger. Og de har heller ikke vært gjødsla i noe særlig grad, kanskje en og annen gang for veldig lenge siden, men de da typisk ikke gjødsla. Og den vanlige skjøtselen i disse seminaturlige engene, det beite. Tidligere tider så var slått mye vanligere, men det har gått mye tilbake nå, slik at disse slåtteengene har blitt en ganske sjelden type etter hvert da. Det ofte litt jevnere i terrenget, fordi at det skulle være lettere å slå. Man rydda bort steiner og sånn. Dette artsrike miljøer, og dere ser bildet her av søstermarian, som en ganske typisk art for disse, forholdsvis sjelden art i disse engene i Telemark. Blomster også tidlig på våren, må ut i mai for å se det. I Kyslingheis så det en annen type skjøtsel som det essensielle. Her det brenning, regelmessig brenning av lyngen, med en god del års mellomrom da. Og man brenner røslingen fordi at de sauene som går ut i det landskapet her sånn, skal få noe å spise om vinteren. For de går ute da hele eller mesteparten av vinteren, og det røslingen som på en måte det viktigste beitegrunnlaget for sauene. Det nøysomme saueraser da, som klarer seg med røsling som vintergrønn da, som gir den nok næring. Så brenner man disse arealene her sånn med 10-20 års mellomrom. Og den heter jo kystling her, fordi den finnes langs med kysten, steder som vintermilde. Fordi at, altså hvor det lite snø da, for det kan jo ikke være noe særlig snø på de arealene hvor det skal gå for dyr og beite. Strandengene ble også brukt til beite, særlig i gamle dager, men de brukes fortsatt. Noen ganger ble de også slått. Og det har også gjort at en del av strandengene våre har fått et seminaturlig hevdpreg. Det vel beite som det vanligste nå, og dyra de holder jo da trærne unna, og holder også vegetasjonen lav, slik at de får sånne relativt lavvokste strandenger som dere
ser på bildet her sånn. Så har vi 13 forskjellige hovedtyper av sterkt endret mark. Det er jo arealer som vi mennesker har enten konstruert eller påvirket veldig sterkt. Typisk urbane områder, industriområder, transportområder og slike ting. Pluss jordbruksarealer med en ganske intensiv type skjøtsel. Så vi har delt i da etter ja, to eksempler her sånn. En har sterkt endret fastmark, det er jo harde flater. Det er rett og slett en bygning da, som er vanskelig for arter å kolonisere selvfølgelig. Så er det løs sterkt endret fastmark som kan ha forskjellige typer løsmasser, alt fra leire til mer grove substrater, da, som er påvirket av oss mennesker, kan være påfylt av arealer for eksempel. To eksempler på jordbruksarealer som også har da, en intensiv type skjøtsel, og derfor blir sterkt endret mark, åker. Regelmessig pløyd, årlig pløyd og gjødsla, tilsådd med kulturvekster. Og så oppdyrka varig eng som brukes til gressproduksjon. Pløyes opp år om annet når det er på tide å fornye enga. Og så sår man i engfrøblandinger med timotei og andre mer sånn høyproduktive grasarter. Da er jeg kommet fram til våtmarkssystemer. Her har vi 22 hovedtyper. 10 av de er lite endret, så har vi 5 som er klart endret, og 7 som er sterkt endret. Og den vanligste våtmarkstypen, det er nok åpen jordvannsmyr. Den dekker en ganske stort areal, og det er mye variasjon også knyttet til denne typen her. Disse jordvannsmyrene de har jo vanntilførsel både fra nedbøren og fra vann som siger inn fra sidene som har vært i kontakt med jorda, og derfor har relativt høyt mineralnæringsinnhold, og det varierer jo da avhengig av hvordan berggrunnen har vært er i det området hvor myra ligger. Så de kan være ganske kalkrike. Det er kalkinnhold som er en av variablene vi bruker til å dele i grunntyper. I tillegg også tørrleggingsvarighet, som har med fuktighetsforholdene i myra å gjøre, også en gradient fra myrkant til myrflate. Det ser jo en skisse her, da, den tørrleggingsvarighetsgradienten, hvor tuene er de tørreste partiene, så har vi fastmatte som er litt våtere, og til slutt mykmatte, da, som er de våteste partiene ute på myra. Vi deler i 32 forskjellige grunntyper, som blir til 19 kartleggingsenheter i målestokk 1-5000. Og de bildene her viser bare to eksempler på fastmattemyr, en intermediær type og en ekstremt kalkrik fastmattemyr. Da. Disse veldig kalkrike myrene kan ha en god del arter, noen av dem også veldig sjeldne. Så har vi også skogsmark på våtmark. Vi kaller hovedtypen for myr- og sumpskogsmark. To eksempler her, en kalkfattig sumpskog med mye torvmoser i bunnen. Torvmoser er jo essensielle her i disse våtmarkene. De bygger på en måte opp myra og er viktig også i særlig disse kalkfattige sumpskogene. Mens de mer kalkrike sumpskogene har innslag av andre mosarter. Det kan være torvmoser her også, men ofte litt mindre. Så har de også et sterkere innslag av urter og gress og bregner, som dere ser på bildet her. Det kan være ganske rike miljøer med en del spesialiserte arter her også. En del sjeldne bregner og snarrearter, for eksempel. Strandsumpskogsmark. Her er vanntilførselen fra innsjøer. Så disse strandsumpskogsmarkene ligger jo da gjerne i strandzonen til innsjøer. Også dette er en kalkrik type, viktig miljø for noen av våre mest sjeldne stararter. Akkurat det stedet her sånn, så vokser kjempestar, det er en veldig sjelden starart.
Her har vi åpen nedbørsmyr. I motsetning til jordvannsmyra, så mottar nedbørsmyra bare vann gjennom nedbøren. Og den er jo næringsfattig, slik at åpen nedbørsmyr er en veldig næringsfattig naturtype. Her er det tørrleggingsvarighet som vi bruker til å dele grunntyper sammen med myrflate og myrkantgradienten. Så har vi også et bilde her av nedbørsmyr skogsmark, som rett og slett er skogsmark da, på nedbørsmyr. Tatt med bilder av et mer spesiell type våtmark også. Dette er i fjellet. Da. Et sent våtsnøleie. Så det er på en måte et snøleie, men i tillegg så er det permanent våtmark. Det er jo det som karakteriserer våtmarkene våre, at det er permanent vått der. Sånn. Så de artene som lever i våtmark, de må ha tilpasninger som gjør at de takler permanent våte forhold. Og snømyrull, som dere ser på bildet her, det er jo da en veldig typisk art i disse her våte snøleiene. Så har vi også noen seminaturlige våtmarkstyper. Slåttemyr, ser dere bildet av øverst her. Det er, ja, i tidligere tider så ble myrene også brukt til utmarksslått. Man slo mange steder i utmarka for å skaffe nok fôr til husdyra om vinteren. Og disse slåttemyrene, det er jo da urte- og grasrike, ofte litt rike myrer. Man fjerna tuer og jevna de ut i overflaten, slik at de blir såpass jevne som du kunne se på bildet her. Sånn. Da er det jo lettere å slå. Og man fjerna også busker og trær. Men denne skjøtselsformen her, sånn, den har gått helt ut av bruk. Det er ingen som slår myrer lenger. Det er bare noe som gjøres noen steder for å måtte holde typen i hevd, da. Men allikevel så kan man finne spor etter slåttemyrer, tidligere slåttemyrer mange steder. Blant annet i Trøndelag så er det en del arealer med denne typen. Og noen steder så kan man også finne kulturspor da, som viser at her har det vært slått på ei myr i tidligere tider. Stakkstang, som dere ser på det bildet nederst der, er et typisk eksempel da, som man kan finne på enkelte slåttemyrer. Og så er det et bilde av seminaturlig våteng, som er en parallell til seminaturlig eng, men på permanent våtmark. De brukes vel først og fremst til beite. Så har vi også noen typer med sterkt endret våtmark. Her en grøfta jordvannsmyr. Man grøfta jo myrene da for å tappe de for vann, slik at de skulle bli tørrere, og det skulle bli mulig å enten dyrke de opp, eller plantetrær der. Så jeg kommer frem til det siste bildet. Det er fra en hovedtypegruppe som heter snø- og issystemer. Her har vi bare en hovedtype. Det er snø- og isflater, som har fire grunntyper. Og det dere ser her er en av de. Det er jevn bredoverflate. Det er styggebreen da, med gallepyggen i bakgrunnen. Så det var det siste, det var det jeg hadde å si, så da sier jeg takk for meg.